beste låtene, synes jeg. Ja, ja. Når var det den kom ut, egentlig? Var det midt på 80-tallet? Ja. Ja. 86. Ja. Ja, den flott, altså. Ja, absolutt. Godt valg. Takk. Vil du ha noe te? Gjerne det. Du har lige lavet en solo LP, og... ja, det er det, de kaller det. Ja. Hvorfor har du gjort det? Jeg har, hva heter det på engelsk? Come of age. Mm. Det er min tid er kommet til å gjøre dette, egentlig. Det er ikke et planlagt prosjekt. Det er noe som kommer som en respons eller reaksjon på en prosess som jeg har vært igjennom. Ja. Og det har altså ingenting med aha å gjøre. Altså det er ikke et forsøk på å komme vekk fra aha. Nei. Det er heller ikke gjort noe forsøk på å inkludere det i aha. Det er et helt annet senter som dette har utgangspunkt i, egentlig. Men som sagt, en respons på ting som har skjedd. Betydelige endringer i, kanskje i mitt indre for så vidt, altså, som gjør at jeg har et annet senter i dag. Mer fullkomment, kan du si, sånn sett. Så jeg har tilgang til krefter i meg selv som ikke jeg hadde før. Og dette vil også anvendes i aha-sammenheng når den tid kommer. Mm. Altså, du begynte å skrive sang, blant annet. Det gjorde du ikke så meget før i tiden. Nei, ikke i det hele tatt. Nei. Jeg er med på et par låter, liksom, ja. Det aha i løpet av hele den tiden vi har drevet på. Og det er ikke egentlig som låtskriver, for å si det sånn. Det er mer som en flipp, en liten idé her og der, men aldri aktivt, altså. Det som har skjedd nå er noe helt annet. Ja. Og det skjedde jo når det først begynte, så kom det veldig raskt, altså. Ja. Veldig mye. Så hvis jeg har, eller når jeg har, vi begynner å lave noe igjen, tror du, så du skal skrive sang til dem? Det vet jeg ikke. Det beror på hva aha som... hva skal vi kalle det for? Hva aha som fenomen, eller som vesen har behov for. Ja. Og det er en intuitiv prosess igjen, altså. Det er et spørsmål om å lytte og kjenne etter hva som er rett, liksom. Ja. Så, men aha kommer sammen igjen hvis vi kan få til nok en symbiose, kan du si, av alle de fragmentene som utgjør aha. Mm. I så fall, hvis det skjer, så, og bare da, vil vi gjøre et nytt album, tror jeg. Så det vil enten bli et veldig tøft album, rett og slett, eller så vil vi ikke gjøre det. Ok. Vi skal lige se en video fra din solo-LP, som hedder A Kind of Christmas Card. Ja. Er det noget, du vil sige om den, inden vi ser den? Ja, du har ikke så mye annet valg, for det er foreløpig. Dette er jo tidlig dager ennå. Det er den første videoen som er skutt til det her. Jeg er i ferd nå med å legge planer for video nummer to. Ja. Men den er da ikke tilgjengelig enda. Nei. Men, husk å sende den her ut til oss. Hva sier du? Husk å sende den til oss. Kanskje du kan klippe den for meg? det skal du ikke ønske deg. Historien er jo, altså Christmas card-historien, handler jo om en jente som dro til Los Angeles fra en av bygdene i Norge. Ja. Etter å ha levd et rimelig beskyttet, isolert liv, kan du si. Og i ung alder drar hun til Hollywood for å bli filmstjerne. Som en del gjør. Mm. Så havner hun ganske raskt litt skjevt ut og ender opp med stoffmisbruk og en form for prostitusjon i pornofilmbransjen, som er blitt kanskje den største bransjen der borte nå, altså. Mm. Med en enorm omsetning, altså. Mm. Dette er jo grepet om seg med voldsomt, altså. Så dette er en sann historie, for så vidt, som jeg dro sammen med HRM til Los Angeles en 14-dagers periode for å skrive to låter til, for å si det sånn. Vi hadde en følelse av at vi enda hadde to låter å skrive på slutten av Wildseed-arbeidet. Og da kom vi over en norsk bosetning der, med folk som jeg kjenner litt fra før, og det var disse som fortalte om denne jenten. De fikk henne ut av dette, kan man si, da, med hjelp av konsulaten. Og det er på en måte den kalde, harde virkeligheten en del ganger der nede, altså. Mm. Så da skrev Håvard teksten til, til denne, til Christmas Card, og så skrev jeg melodien. Og så spilte vi den inn. Det er en live-innspilling for øvrig, i studio. For moro skyld. Ja. Videoen er ikke live. Nei, det kan jeg forestille meg. Ja. Lad os se den en gang.